Matapos mabigo ng ating kababayan sa kamay ng undefeated boxer na si Bruce Carrington, ay muli nga pong nagbabalik ang tinaguriang La Makina na si Bernard Angelo Torres. Nakalaban niya ang matangkad na Venezuelan boxer na si Yeson Juarez para sa 8 rounds ng bakbakan. Bago ang kanilang laban, ang ating kababayan ay may kartadang 18 na panalo. 8 dito ang naipanalo niya via knockouts at may 2 talo. Habang ang Venezuelan boxer naman ay may 21 na panalo. 15 dito ang naipanalo niya via knockouts at may 9 na talo. Panoorin po natin mga idol ang highlights ng kanilang naging laban. Beveger seg riktig her, Juarez. Holder seg på utten. Ja, det virker kutet. Ny. Prøver å presse den inn i hjørnet da, han klarer det. Han har ordentlig trykk. Den venstre sier Torres også. Det er mye åpning nede til kroppen. Blokkert av Torres. Han treffer godt her. Kontring der, 40. Lynrask. Tunge 1-2, også nydelig. Kontrer bra innimellom der også, Juarez. Flere sjanser for Torres også. Han klarer ikke å bevege seg på sånn. Skal passe seg litt for de kontrasvingene til selger seg bare i dobbeltgard nå. Velger å stå mot toe-to-toe da. Siden har det til kroppen der fra og gi fra seg masse poeng her. Juarez da, risikabelt strategi. Ta med seg bakre bein også. Det der fra Torres. Smeller. Prøver å lure Torres litt på seg. Forlenge. Forrige tap. Hurtig 1-2 kombinasjoner fra Torres. Nydelig høyrehook fra Torres. Han gjør det her nå. Men jeg vil se mer av det. Han gjør det her nå. Hvis jeg var fornøyd med å bare gå tiden ut her nå. Nydelig hooker. Nydelig hooker på innsiden. På meg. Og siste runde. Kjører på bra her nå, Torres. Og et siste raid da. Juarez. Matapos ang 8 rounds, ay idineklarang panalo si Bernard Angelo Torres via unanimous decision.